For ca. 10 000 år siden så begynte den med jordbruk. Det vil si at den begynte å spesialisere seg. Noen dyrka agurker, noen dyrka bygg, noen dyrka vete, noen dyrka mais. Den spesialiserte seg. Og spørsmålet er, hvordan håndterte den da utveksling av varer når den begynte med jordbruk? Det skal vi se litt på nå. Altså når jordbrukssamfunnet kom, så begynte bønder å spesialisere seg. De begynte å dyrke, ja det kunne være sitroner, avokado, tomater, vi har ingefær, neper, brokkoli, selleri, masse forskjellige matvarer som de begynte å spesialisere seg på. Og det som var naturlig da var jo at den bytta, altså en drev byttehandel. Og du kan tenke seg det at en tomatbonde for eksempel kom til en som hadde agurker, og så sier han det at ok, her har vi en kasse tomater, kan jeg få en kasse agurker av det? Og så fungerte det ganske enkelt egentlig, som byttehandel. Men så kommer tomatbonden da for eksempel en dag til, kommer han en dag og trenger nye sko. Kommer til skomakeren, og da er det litt mer komplisert, for da tenker skomakeren hvor mye tomater trenger jeg, eller er naturlig at tomatbonden betaler for skoene. Og etter hvert så blir denne byttehandelen ganske komplisert, jo flere varer som er involvert. Og hvis vi har, la oss tenke oss at vi har 100 forskjellige varer på et marked i det tidlige bondesamfunnet. 100 forskjellige varer, ja så er det ca. 5000 vekslingskurser. Og da skjønner vi at byttehandel, det vil ikke fungere i et komplekst samfunn.